Kjære gode landsmøte, utrolig hyggelig å se dere, og takk for veldig varm applaus. Og så har jeg tenkt mye på hva jeg skal si I dag. Og så har jeg diskutert det med noen, blant annet med kona mi. Og så har jeg sagt at jeg har lyst til å være åpen. Og så har kona mi sagt ja, det synes jeg du skal være trygg. Og så har jeg diskutert det med noen av mine nærmeste rådgivere. Og så har noen sagt, jo, det kanskje. Mens andre sagt, jo, det kanskje lurt. Jeg skal komme tilbake til det om litt. Men jeg har lyst til å gå til landsmøtet I 2019. Jeg kan røpe en ting da. At jeg hørte på kona mi. Det alltid lurt, vet du, å høre på kona si. Men jeg går tilbake til landsmøtet I 2019. Noen av dere husker sikkert det. Da fortalte jeg historien om faren min, Trond Vidar, og om bestefaren min, Trygve Vedum. Og egentlig oppveksten til faren min, som begynte livet I en arbeiderbolig I Valdres, I en ganske enkle kår. Og så opplevde faren min det en 7-åring ikke bør oppleve, at han opplevde at mora døde. Og så ble min bestefar Trygve, og han fikk aleneomsorg fra denne lille gutten. Heldigvis da, for faren min så var det en dame som het Oline, som hadde lyst på å være med og hjelpe til. Men så var livet såpass brutalt, at når min far var 14 år, så lå Trygve på dødsleie. Men Oline valgte jo, den som en av sine livsoppgaver, å ta vare på denne gutten og gifte seg med en Trygve. Rett før han døde. Fordi at de bodde I en arbeiderbolig, så måtte de flytte ut og finne seg et nytt sted å bo. Hvorfor fortalte jeg den historien I 2019? Hvorfor fortalte jeg en historie om Norge? For noe vi har utviklet som velferdssamfunn fra 40-50-tallet til I dag. Der vi har fått lånekassa, som gjør at ungdom som også kommer fra enkle kår skal kunne få seg en utdanning. Der vi har fått folketrygden som skal gi en grunnleggende tryggheten for deg og meg hvis vi blir dårligere når vi blir gamle. Vi har bygd opp et offentlig helsevesen, sykehus, som kan ta vare på oss når vi som mest sårbare. Derfor fortalte jeg den historien. Men det jeg ikke visste I 2019, var at jeg selv skulle bli veldig avhengig av det fellesskapet ett år etterpå. For at det, våren 2020 så var en veldig bra vår. Reiste rundt, var på Stortinget, var aktiv og veldig meningsfullt. Men etter en sånn aktiv uke så kom jeg hjem på fredagskvelden og skulle se Harry Potter sammen med jentene mine. For det var liksom det store. Satt oss ned, hadde en fredagspizza. Men så kjente jeg at det bare ble dårligere og dårligere når jeg satt der. Og det var veldig uvant for meg, for jeg alltid hatt god helse. Og dette her går ikke lenger, så jeg måtte gikk opp på badet. Og når jeg kom på badet, sette her, kroppen snurrer rundt, alt ble bare verre og verre. Og til slutt visste jeg ikke hverken opp eller ned, og jeg ble liggende på baderomsgolvet I annen etasje. Etter hvert da, så begynte jo kona min å lure på hvor jeg? Og hun gikk opp, og ble litt bekymret selvfølgelig, og ringte da til legen, og ringte til legevakta, og deretter til kom ambulansen. Og fra en helt strålende uke på Stortinget, så endte jeg på akuttmottaket på Hamar på kvelden. Ganske sånn kontrastfylt. Men utover natta da, så ble jeg jo bær igjen, og jeg jo en sånn fyr som ganske positiv av legning egentlig. Så tenkte jeg at det jo sikkert en, det sikkert et eller annet rart, så det går vel over. Og så, men så dro jeg på jobb på Stortinget igjen en uke etterpå, så kjente jeg at nå skjer det igjen. At jeg mister balansen, og jeg klarer hverken å stå eller gå, og blir rett og slett veldig dårlig. Og drar til legen igjen for å sjekke ut, ja, hva dette for noe. Legen finner ikke ut. Men igjen så jeg jo da positiv av legningen, så jeg tenkte at det går sikkert over. Men våren 2020 og sommeren 2020 ble veldig annerledes for meg, for dette skjedde gjentatte ganger. At verden gikk helt rundt.
Men da begynner du å kjenne styrken i fellesskapet. For hva det som skjedde da, når jeg var på mitt mest sårbare? Jo, da var det et offentlig helsevesen som sørget for at jeg kom meg til MR. Vart undersøkt på alle mulige kanter, opp og ned, hva det som kan feile denne mannen. Og jeg var selvfølgelig spent, for jeg lurer på hva er dette for noe, når du får den type anfall med ujevne mellomrom. Og så var jeg på rundreise i Hordaland, eller Vestland, som det heter nå. Og så var vi på vei mot Flesland, og så ringte jeg telefonen. Og så ser jeg det var legen som ringte. Så var jeg selvfølgelig litt spent da, så tok jeg telefonen, ja, Trygve. Og så sa legen, jeg har litt dårlige nyheter til deg. Vi tror du er ordentlig syk, og at du har MS. Og så tenkte jeg, skal jeg google nå, eller hva skal jeg gjøre for noe? Men så har jeg funnet ut det her i livet, at å google er ikke alltid den beste informasjonskilden, for da kan det bli litt bekymret. Så jeg valgte å ikke google da, så tenkte jeg får stole på de her folk av helsevesenet. Selvfølgelig litt krevende beskjed å få, for du har jo merket at du har vært såpass dårlig mange runder, tenker, kan dette endre livet, hvordan blir ting fremover? Men det som egentlig er det fine når du opplever det, er hvordan igjen fellesskapet stiller opp. Hvor mye tester, hvor mye systemer som blir satt i verk, og det blir bekreftet at jeg har MS. Og vi ble satt der på medisin. Det var høsten 2020, noen husker dere sikkert Maskorama. Det var liksom gledeshesten. Og det var mye glede også. Det var mye jubel. Og jeg var satt på medisin, og medisin gjorde meg skikkelig dårlig. For det var sånn bremsemedisin, og jeg hadde mye kramper, og det var rett og slett veldig ubehagelig. Innimellom alt gleden. Men da igjen så opplevde jeg det. At da kommer den der fantastiske sykepleieren og sier til meg, sånn kan du ikke ha det, Trygve. Vi må gjøre nye tiltak så du skal kunne ha det bra og kunne fungere i den jobben du har. Og da fikk jeg veldig kraftfull medisin. Og så sa det en bivirkning du må være klar over at du kan miste håret. Men det hadde jeg gjort allerede, så det var ikke et veldig stort problem. Og den medisin, den virket jo som søren da. Det ser du jo. Og den virka, jeg kjente ikke noe ubehag i hele tatt. Og de bildene da, de neste MR-bildene, viser at nå begynte ting å roe seg ned. At det var litt utvikling. Men det ble liksom bære og bære utover våren 2021. At ting hadde stabilisert seg, og at det alle praktiske forløpene merket er ingen verdens ting. Og det er selvfølgelig en enorm lettelse. Og til valgdagen, noen av dere husker valgdagen. Fordi valgdagen i 2021, den var veldig kontrastfylt for meg. For at jeg begynte valgdagen i en MR-maskin i Hamar, lå der i 3 kvarter, da kjenner du deg litt sårbar. For du er nervøs på hva som er resultatet. Hva kommer nå? Og så var jeg heldigvis da, den bekreftet igjen, jo, det her funker. Du er etter praktiske formål, så går alt veldig, veldig bra. Og så på kvelden så var det den festen vi hadde på Deichmanske. Det er liksom livets kontraster. Men hvorfor velger jeg å fortelle deg dette? Jo, for det at når vi er som mest sårbare, så er vi avhengig av fellesskapet. Og jeg opplevde det våren 2020, at jeg var veldig sårbar. Alene var jeg helt hjelpesløs. Men på grunn av det fellesskapet som stilte opp, så klarte jeg å komme meg gjennom. Takket være denne fantastiske sykepleieren, som ga råd, fortalte hvordan jeg kunne bli, så begynte jeg å kjenne trygghet. Takket være alle leger, alle undersøkelser, så fikk jeg svar. Og takket være et offentlig finansiert helsevesen, så fikk jeg gratis medisin. Og som gjør at jeg nå, for alle praktiske formål, merker absolutt ingen verdens ting. Men det hadde ikke skjedd, hadde ikke vært for det fellesskapet, som vi er en del av. Og det siste året så er det mange som har kjent på sårbarhet i det norske samfunnet. Det har vært et krevende år for mange. Mange har kjent på uroen rundt økte priser, rundt krig, rundt alle de forferdelige konsekvensene av den krigen som også folk kjenner på kroppen i Norge.
Men hva er svaret vårt da? Svaret vårt og svaret til Senterpartiet er fellesskap. For å møte utfordring, enten det er som alene, så det mest sårbare, eller som fellesskap, så er det fellesskapsløsningene som er svaret. Og derfor så har det vært så viktig for oss, når vi merker at det spesielt en del av de som har lave inntekter, som har det mer krevende, som merker denne situasjonen mye hardere enn de som har høye inntekter, at vi setter inn ekstra ressurser nettopp for dem. Så at Kjersti Toppe for eksempel, i denne uka her, i en måned her kan si, jo nå øker vi barnetrygden, spesielt for enslige forsørgere, for de merker denne situasjonen mye hardere enn mange andre. Derfor har det så vært så viktig for Sigbjørn, som kommunalminister, å si, nå må vi øke bostøtta, for det er mange som har utfordringer med å klare å dekke de grunnleggende boutgiftene, og vi må stille opp for de som har minst, eller at vi øker minstepensjon for de som er enslige, gamle og som har lav inntekt. For det er fellesskapet som må stille opp. Men så har også de prioriteringene vi har tatt skapt mye debatt. For vi har ment i skattepolitikken at vi må prioritere noen. Vi må prioritere de som har minst, og som har vanlige og middels inntekter. For det er oss. Og det er sånn at når vi har prioritert, så har det også skapt debatt og konflikt. Men i den situasjonen som Norge har vært i, så har vi måttet velge. Og da har det vært viktigere for meg, når vi skal ha skattepolitikken, og for oss som lag, at det er hun som sitter i kassa på Rema, hun skal oppleve. Og der blir det litt mindre skatt. Hun skal oppleve, jo SFO-regningen, den går litt ned, for nå er det gratis SFO for første og andre klassing i en ganske stor del av tiden. Hun skal oppleve, hvis hun har barn i barnehagen, jo kostnadene på barn i barnehagen, de blir lavere. Fordi at vi som fellesskap ser at det er de som har minst, de som har det mest utfordrende, de trenger nå ekstra tiltak. Og det er det vi har gjort. Så når vi har gjort politiske prioriteringer, så har vi prioritert hun, ikke de som eier Rema 1000. Og det er politiske valg, og sånne politiske valg blir det konflikt av, men de valgene vi har tatt er helt rette. Og så har det blitt en diskusjon om de som flytter til Schweiz. Det har blitt noen egen debatt. Og til dem vil jeg si, for første er det velkommen hjem. Det er veldig trivelig å bo i Norge. Og så for det andre vil jeg si at Norge er et fellesskapsprosjekt. Hvorfor er Norge et av de landene i verden der flest har blitt millionærer og flest har blitt milliardærer? Jo, for at vi har fellesskapsløsninger. Vi har gratis skole for alle. Vi har gratis helsevesen for alle. Det offentlige Norge investerer i vei, i jernbane, en sykelønnsordning. Vi investerer i bredbånd, i tiltak som gjør at din bedrift kan tjene store penger og store overskudd i Norge. Og derfor så er det sånn at hvis du har tjent opp store millioninntekter, tjent opp store milliardinntekter, så må du også bidra tilbake til fellesskapet. For det er den norske modellen. Du skal kunne bli rik, du skal kunne tjene deg formuer, men du må også bidra til det fellesskapet Norge er, for Norge er et fellesskapsprosjekt. Og da når vi har tatt våre valg da, i den perioden vi har styrt, så har det vært viktigere for oss å prioritere den som tar pendlertoget, at den skal få mer fradrag, enn den som har mulighet til å ta privatflyet til Schweiz. Det har vært viktigere for oss å prioritere de som jobber som butikkmedarbeidere, enn de som eier de store butikkjedene. For de klarer det å ta den børen. Og kjære landsmøte, det har vært viktigere for oss å prioritere de som bor på brakkeriggen, enn de som har det fineste finanskontoret på Aker Brygge. For vi har prioritert rett. Men en av de tingene som skiller oss i Senterpartiet fra andre partier, er at vi har ikke bare en
tanke om sosial fordeling. Vi har også en tanke om en geografisk fordeling. Og det har vi også tatt veldig tydelig grep på de siste årene. Ta Finnmark, Vardø, Nordøst. Samfunn som helt unike, som har hatt stor fraflytting. Og da det så viktig for oss når vi skal sette inn tiltak, at vi tør å gjøre nye grep i distriktspolitikken, sånn at vi innfører gratis barnehage fra 1. august. Et stort løft for tiltakssona. Sånn som vi gjorde denne uka her, at vi sier at vi skal halvere prisene på kortbanenettet, nettopp for å få reisekostnadene ned, eller at vi styrker bredbåndssatsingen, eller at vi skal få ferjekostnadene. At vi gjør tiltak etter tiltak, nettopp også for å bygge de små stedene, og bygge hele Norge. Og nå, landsmøtet, har vi hatt 8 år med en regjering som har bygget distriktspolitikken opp. Nå skal vi ha 8 år med en regjering som bygger distriktspolitikken... Nei, 8 år som bygger ned! Bygger ned! Det var bra dere hjalp meg. Jeg så Marit Arnstad fikk helt panikk i øya. Hva er dette for noe? Vi har 8 år med en regjering som bygger distriktspolitikken ned. Nå skal vi ha 8 år med en regjering som bygger distriktspolitikken opp. For det trenger Norge. Men hva er det som har gitt oss muligheten til å sette inn så mye kraftfulle tiltak, som gjør at vi kan ha et så godt offentlig helsevesen, at vi kan bruke ekstra penger når vi vil at kortbanenettet skal kunne fly billigere? Det er at vi eier Norge sammen. At vi har eierskap og kontroll over våre norske naturressurser. Men det har alltid vært en politisk kamp. Helt fra Norge ble et fritt land i 1905, har det vært en politisk kamp. Diskusjon. Det begynte i 1905 når man diskuterte vannkraft, eierskap til jord og skog. Datidens Høyre mente at det var ikke noe grunn for at de skulle innføre konsesjonslov for hvem som skulle eie jord og skog. Markedet kunne ordne det. Diskusjon om vannkraft, når man skulle sikre nasjonalt eierskap, akkurat samme debatten. Datidens Høyre mente at det var ingen grunn for at man skulle sikre det her på nasjonale hender. De kalte det til og med panikklovene. Det var ikke et kompliment at de kalte det panikklovene. Men heldigvis hadde ikke datidens Høyre flertall. Det flertallet som var da sørget for at litt av de ressursene for vannkraften skulle komme tilbake til lokalsamfunn gjennom konsesjonskraft. Og de sikret for at de store verdiene skulle komme på nasjonale hender. Det er grep som vi finansierer tiltak med i dag, takket være den fremsynheten. Samme tenkning hadde vi på fiskeripolitikk, ikke at det skulle være på offentlig eierskap, men at de som hadde fiskeriressurser, de hadde en rett til å fiske, men også en plikt til å levere tilbake igjen til lokalsamfunnet etter kysten, for å skape land, skape samfunn. Hvis vi går litt nærmere vår egen tid til olje- og gassalderen, så tenker vi nå at det er en selvfølge at vi klarte å bygge de store norske offentlige oljeselskapene, skatteregelverket, det direkte økonomiske engasjementet, alt det har gjort, det var det ikke. For å ta ett eksempel, så foreslo tidligere FRP-leder Carl I. Hagen å selge deler av norsk sokkel. Og argumentasjonen for å selge deler av norsk sokkel, det var at det er bedre for inntektene nå, og heller gi skattelette til folk. Tenk hvis den type kortsiktighet hadde fått gjennomslag. Det fikk de ikke med Høyre på starten av 1900-tallet, og det fikk de ikke med FRP på midten av 1970-tallet. Nå står vi i en sånn debatt. Og jeg vil begynne med vindkraft. Ifølge media så er ca. 65% av alle norske vindkraftverk eid av utenlandske eiere. 65%. Og vi har sagt at vi ønsker å innføre en grunnrenteskatt på vindkraft. Og hva er tenkningen bak den skatten? Tankegang til Senterpartiet er at de lokalsamfunna som har vindkraft, de skal sitte igjen med mer penger. For har du store naturinngrep i din kommune, så skal ditt lokalsamfunn få mer penger med bakgrunn av det. Men så skal også noe av inntektene komme til oss som fellesskap.
For vi vil finansiere sykehus, politi, forsvar, de her grunnleggende tjenestene vi som land skal ha. Og da, når vi da ser at noen har veldig store overskudd med å bruke våre naturressurser, så mener vi at det kan bidra mer tilbake til fellesskapet. Og når denne reformen blir gjennomført, så kommer norske lokalsamfunn til å sitte igjen med mer, og utenlandske skatteparadis til å sitte igjen med mindre. Og det rett. Og så vet jeg at spesielt noen av de som ordfører har hatt mye både uro og usikkerhet rundt diskusjonen på grunnrenteskatt på havbruk. Den skal vi lande godt. Men hva er det handler om? Det handler om at det alltid har vært diskusjon når man har gjennomført den type store grep. Det var diskusjon på starten av 1900-tallet på vannkrafta. Veldig lik den diskusjonen som i dag. Det var diskusjon rundt olje og gass, og det diskusjon nå. Vi synes det kjempebra som parti at folk tjener seg rike på havbruk. Det fantastisk at folk kan bygge seg formuer på havbruk. Det strålende. Men hvis du har veldig, veldig store overskudd med å bruke fellesskapsarealer, så må du dele litt mer. Det debatten handler om. Og så diskusjonen hvor mye skal du dele? Og vi i Senterpartiet mener at du må dele mer tilbake til det lokalsamfunnet havbruket i. At kystkommunene og kystfylkene skal sitte igjen med mer. For det mener vi avgjørende viktig for kysten vår at de samfunnene sitter igjen med mer penger. Men også at vi som fellesskap skal sitte igjen med mer, for det så mange oppgaver vi skal finansiere. Og det den norske modellen. Nå det uro. Nå det litt bråk. Men når det har blitt gjennomført, og når folk kommer til å se den modellen og hvordan det kommer til å virke, så kommer man til om 5-10 år og sier alle det var rett. Akkurat som man sier nå om det man gjorde på vannkraft på starten av 1900-tallet. Og i bunn så har vi lagt et bunnfradrag, nettopp for vi skal sørge for at vi har en variert struktur, og vi gjør ulike grep. Og så målet vårt at større andel av inntektene skal bli igjen i Karlsøy, i Misund, det unike lokalsamfunnet etter kysten, men at litt mindre skal gå til Jon Fredriksen på Kypros. Litt mindre skal gå til Mitsubishi på Japan. For vi alle som nasjonalt fellesskap og det lokalsamfunnet skal sitte igjen med mer, for det Norge vi må dele når det store overskudd. Men la oss gå 8-9 år tilbake i tid. Erna Solberg hadde blitt statsminister, Sylvia Listhaug hadde blitt landbruks- og matminister, og nå skulle Norge endres. Og en av de tingene de skulle endre på var det her gammeldagse konsesjonslovet. Det var jo noe forferdelige greier, at vi hadde lover som sørget for at for eksempel Trøndelag sine skoger skulle være eid av folk som bodde i Trøndelag. Det skulle bare være det frie markedet som styrte det. Derfor så foreslo jo den regjeringen å sende på høring og vrake hele konsesjonsloven. Det ble heldigvis stoppet av Stortinget. Heldigvis klarte vi å stoppe det. Så tenkte nei, staten også eier. Man eier store deler av Norge, blant annet Statskog. Og da foreslo ikke den regjeringen at man skulle selge deler eller litt. Man foreslo at man skulle selge hele Statskog. Sin skogdel. Heldigvis klarte vi å stoppe det også. Og det illustrerer for meg en veldig klar forskjell mellom den regjeringen og vår regjering. For vår landbruks- og matminister Sandra Borch tok kontakt med meg og med vår statsminister Jonas Gahr Støre og sa «Nå et areal 2,5 gang Oslo til salgs. Det kommer til å komme til salgs. Det halve Vestfold». Et enormt areal til salgs. Det ligger noen mil lenger nord her. Med Meråker bruk. Og det som var så gledelig for meg da, for det første var det å se da en landbruks- og matminister som ønsket at Norge skulle eie Norge. Og for det andre også den reaksjonen som jeg opplevde hos statsminister Jonas Gahr Støre. For det binder Senterpartiet og Arbeiderpartiet sammen.
Det begge partier tenkte, det her selvfølgelig må vi sikre det på nasjonale hender. Vi må sørge for at Sandra som statsråd har muligheten til å kjøpe dette arealet, sånn at man kan ha dette for kommende generasjoner. Og det klarte du på vegne av oss å gjøre. Og kjære landsmøte, tenk hvor viktig det at du har da et regjeringsprosjekt som mener at du skal ta vare på den type fellesskapsressurser, i stedet for det motsatte regjeringsprosjektet. For hva var kommentarene til Høyre FRP når Sandra hadde fått det til? Helt vanvittig pengebruk. Helt vanvittig pengebruk var overskriftene fra Høyre og FRP. Jeg vil si at det var helt vanvittig klokt. Tusen takk. Og jeg også sikker på at bredden av det norske folk, hvis du hadde spurt, dere enige i den høyre FRP-modellen? Selv Norge bit for bit? Eller Senterpartiet og Arbeiderpartiet-modellen? At vi skal eie Norge sammen? Jeg sikker på at det store flertallet av det norske folk enige med oss i at vi skal eie Norge sammen. Og jeg har lyst på å dra til nabolaget mitt. Altså, jeg har jo blitt samme fylke også. Dra til Lillehammer. Lillehammer en veldig fin by. Og så tenker du liksom på Lillehammer, på alle husa, leilighetene, rekkehusa. Så drar du over den fantastiske Gudbrandsdalen, forbi lokalsamfunn etter lokalsamfunn. Helt utrolig mange fine steder, mange hus og steder og hjem. Og når du kommer helt til Dovre, så har du passert ca. 72 000 personers hjem. Det ca. 72 000 som bor i Gudbrandsdalen. Det siste året, i 2022 og 2023, så anslaget at det kommer 75 000 ukrainere til Norge. Altså flere enn det som bor i alle hus og leiligheter fra Lillehammer til Dovre, kommer til Norge på litt i overkant av et år. Det en kjempejobb for oss som samfunn å ta imot så mye folk. Vi må bruke ressurser på det. Vi må sørge for at folk kommer inn i skoler, får seg en bolig, kommer seg i arbeid, blir gode naboer, blir en del av det norske fellesskapet. Men noe av det som gleder meg mest som statsråd i en norsk regjering, hvordan norske lokalsamfunn har stilt opp. Det har vært en helt enorm innsats fra den minste kommunen Utsira til Oslo. Folk har stilt opp, og vi klarer det sammen. Og vi skal klare det sammen. Men den situasjonen med at vi får så mange nye naboer, det krever ressurser. Men det krever også store ressurser å sikre Norge en så urolig tid som vi nå inne i. Og derfor så må Bjørn Arild Gram som forsvarsminister bruke mye mer penger på forsvar enn det vi tidligere har vært vant til. Allerede i fjor vår måtte vi legge mange nye milliarder på bordet for å sikre vår egen trygghet. Derfor så var det så viktig for oss som regjering at vi skulle klare å få fram investering i nye stridsvogner. Derfor var det så viktig for oss som regjering at vi skulle gjøre det så fort som mulig og klare å kjøpe nye helikoptere til sjøforsvaret vårt. For det handler om vår trygghet. Derfor har det vært så viktig for oss som parti at vi må bygge heimevernet opp, ikke bygge det ned, sånn som forrige regjering gjorde. Og det handler ikke bare om forsvar. Vi må bruke mer penger på matberedskap, helseberedskap, på datasikkerhet, på politiets sikkerhetstjeneste, på hele den norske forsikringspremien. Det i vår tradisjon som parti, for vi et beredskapsparti. Men vi hadde ikke trodd, når vi overtok ansvaret i fjor, at det skulle bli så akutt. Og at vi måtte bruke så store samfunnsressurser så fort. Men det handler om din og min trygghet. Jeg husker på landsmøtet 2019, så hadde vi en diskusjon om NATOs 2%-mål.
Da var vi en av de første partiene som snakket om at vi må oppfylle NATOs 2%-mål. Og det er det vi er i gang med å gjøre. Og når Senterpartiet er i regjering, så kommer vi til å legge en tydelig og klar plan for det. For norsk beredskap og vårt samarbeid i NATO er vi helt avhengig av, for det handler om vår felles trygghet. Og så har vi tatt beslutninger jeg aldri før trodde jeg skulle være med å ta, med å sende store mengder våpen til fronten. Det har vi måttet gjøre. Og vi gjorde det raskt. Vi har ikke hatt ett års seminar om vi skal sende våpen. Vi sendte det raskt. For det var helt nødvendig for å støtte ukrainerne i sin kamp. Akkurat som det var helt nødvendig at det helt fra starten av begynte med bistand for å hjelpe det ukrainske folk i sin frihetskamp. Men ukrainernes frihetskamp er vår frihetskamp. For vi har en stor, tung nabo. Og når det er den sterke mannens logikk som er det dominerende hos vår store nabo, så handler det også om vår trygghet at ikke den sterke mannens logikk får gjennomslag i Ukraina. Så det at vi bruker ressurser der handler om ukrainerne, men det handler ikke minst også om vårt eget demokrati, vårt eget folkestyre. For 100 år siden, i mars 1923, så kom det et tog inn på jernbanestasjonen i Kharkiv. Kharkiv var den byen dere husker kanskje fra i fjor, der man så at det var tusenvis som gjemte seg i sånne ulike tunneller under byen, for det var massiv bombing. Men for 100 år siden så var det Fridtjof Nansen som steg ut av det toget. For han sto som da leder for Nansen-misjonen, at man skulle stille opp for det ukrainske folk. Derfor så var det så naturlig for Senterpartiet og AP at vi i tillegg til å jobbe akutt her og nå, så måtte vi lage et langsiktig program for å hjelpe Ukraina. Og det programmet handler om at vi setter av 15 milliarder i året de neste 5 årene. Det er et enormt beløp. Og det som er det fine i Norge da, var at når Senterpartiet og AP dro det gjennom, så stilte alle partier utenom ett seg bak til Stortinget. Det er norsk tradisjon. Når det kreves som mest, står vi sammen. Det er en tradisjon fra 1923 med Nansen til det regjeringen gjorde sammen med Stortinget i år. Og jeg er glad for at vi er en del av en lang rekke. Kjære landsmøte, jeg tror Anne sitter bak på en eller annen bakerste benken her. Jeg tar det som utgang. Der er han, ja. Det ser jeg på skjermen her. Ta applausen til deg, Anne. Kjære Anne, du var jo et av mine store politiske forbilder når jeg begynte med politikk. Du brant, du snakket om folkestyre, miljø, solidaritet. Og det var en ganske krevende kamp for alle oss som tror på folkestyre. Men takket være deg, så har folket nei til EU i 94. Og hvorfor er det vi i Senterpartiet er så opptatt av folkestyre? Jo, nettopp for det vi mener at personer som har makt, de skal kunne kastes i valg. Og det gjør jo at vi av vår natur blir skeptiske til EU, og er EU-motstandere. For det er for mye makt som flyttes bort fra det folkevalgte til et byråkrati som ikke stiller til ansvar i valg. Og heldigvis da, takket være Anne og andre sin kamp, så sa vi nei i 94. Og vi tror jo på det vi kaller folkesuverenitet, altså at makten skal gå ut av folket. Og da vi hadde en diskusjon
om norsk medlemskap i ACER i forrige stortingsperiode, når daværende olje- og energiminister fra FRP og nestleder Terje Søviknes la fram et forslag om at Norge skulle gi fra seg makt på energiområdet til EU gjennom ACER, så var det helt naturlig for oss å si, nei, det kan vi ikke gjøre. For på et så viktig område, så er det folkevalgte som skal ta beslutningene. Dessverre så fikk Høyre FRP med seg Miljøpartiet, Venstre og AP. Men jeg mener at vi hadde helt rett i vår analyse. Og når det nå er nye diskusjoner, og man skal gi fra seg mer makt, en store nye maktoverføringer til EU på energiområdet, så la meg være helt klar. Vi i Senterpartiet kommer til å være krystallklare. Norsk energipolitikk skal styres av norske folkevalgte, ikke byråkrater i Brussel. Skal jeg liksom mimre litt? Derfor er det godt å stå sånn som det her. Jeg skal gå tilbake til Tord Lien. Han var energiminister for FRP. Han kom inn da med masse pågangsmot. Ny statsråd. Nå skulle verden endres. Og det er jo bra, hvis det blir statsråd at du tenker sånn. Og så hadde han et av sine tidligere intervjuer. Der var overskriften i Dagens Næringsliv. De skulle oppsummere hva han hadde sagt i intervjuet. Og overskriften var lei av lav strømpris. Jeg har ikke spurt den om han mener det fortsatt, men han mente i hvert fall det da. Og hvis du leser artikkelen, så står det jo svaret er utenlandskabler. Vi må bygge mer kabler, vi må få prisen på norske vannverdier opp, og strømprisen opp. Og det gjennomførte den. Vi har også et medansvar for de to første utenlandskablene, eller for de to siste utenlandskablene. Tord Lien ga den konsesjonen. Men når vi ser hvordan dette har skjedd, så er det ingen tvil om at den motstanden vi hadde var riktig, fordi kablene skulle aldri vært bygd. Og denne uka her, så hadde vi til behandling, i går var det kom, hadde man til behandling om man skulle gi konsesjon til NorthConnect. For når Tord Lien overtok regjeringsmakten sammen med Høyre og FRP, så i tillegg til å gi de her to konsesjonene, så endret han loven, for han ville at man skulle bygge en ny privat eksportkabel for strøm, NorthConnect. Vi var kraftfulle imot når det skjedde. Men de tvang den lovendringen gjennom. Det viser forskjellen på om det er Høyre FRP som styrer, eller om det er Senterpartiet og Arbeiderpartiet som styrer. De endret loven for å bygge den. Vi avslo søknaden i går og har begravlagt denne eksportkabelen en gang for alle. Og så har vi en veldig dyktig stortingsgruppe. Jeg kan trekke fra de som sitter i energi- og miljøkomiteen med Siv Mosleth, Gro-Anita Mykjåland, Ole-André Myhrvold og også Marit Arnstad, som har kommet med en rekke forslag på nye grep på norsk kraftpolitikk. At man skal ha en egen eksportavgift på kraft. At man skal kunne regulere handelen gjennom utlandskabelen tydeligere. At man kan ha egen norsk priszone. At man skal kunne ta deler av kraften ut av spotmarkedet og mer i fastprismarkedet. Hver gang de utspillene har kommet, har det skapt motstand og sagt nei, det er ikke mulig å tenke seg. Men heldigvis da, på grunn av den type jobb, og at vi sammen med AP ser at hvordan kan vi få ut av vårt handlingsrom mer, så er det nå blitt satt ned av egen ekspertgruppe nettopp for å se hvordan kan det gjøres. Hvordan kan man bygge det byggverket, der man kan gjøre nye systemgrep innenfor strøm for å få strømprisen ned. Og det er helt definerende at vi har den utålmodigheten. Og derfor er det også hyggelig for oss i landsmøtet å kunne vite at det som ble sagt som helt umulig for 6 måneder siden, at man kunne regulere handelen gjennom Englands- og Tysklandskabelen mer, i går ble det gjort av regjeringen at man strammet inn muligheten for eksport til Storbritannia. Det er mulig når man vil, og man jobber grundig, da får man ting til. Men til slutt så vil jeg takke deg igjen, Anne. Takke
Fordi at vi da, takket være din innsats, har mulighet til å føre en egen norsk landbruks- og matpolitikk. Hvordan det vi kan ta valg på hvordan vi ønsker å utvikle Norge. At vi kan ha da valg på hvordan vi skal utvikle vår fiskeripolitikk. At vi har nasjonal handelsfrihet til det, så vi kan utvikle hele kysten. Takket fordi at vi har vår egen pengepolitikk, at vi kan ta våre valg når vi skal styre våre økonomiske utfordringer. Og takke fordi at det takket være deg, så har vi mye større handelfrihet i energipolitikken enn hvis vi hadde hatt norsk EU-medlemskap. Så tusen takk, og vi drar kampen videre. Noe av det som bra med å få lov til å være folkevalgt i Norge, eller være statsråd og partileder, at du kommer tett på veldig mye folk. Og du får sett landet på en helt unik måte. Og du får sett folk i ulike livssituasjoner. Jeg kunne tatt sikkert 20 eksempler på ulike møter. Jeg har tenkt å ta 6. Og hvis jeg tar rett helse, så får du eventuelt unnskylde meg. Og da skal jeg begynne for et lite sted jeg nevner veldig ofte, og det Vardø. Og hvorfor begynner jeg der? For det så unikt. Så hver gang du i Vardø, så blir du slått av den her enorme pågangsmotet av folk som bor der. Det så langt nord og øst du nesten mulig å komme. Ut mot Storhavet. Det masse stolthet, pågangsmot, men befolkningen har gått litt ned. Og da kunne man tenkt, nei, det noe gammeldags greier. Der skal vi ikke bruke ressurser. Men vi bærer at den blir sentralisert. Men vi tenker motsatt. Derfor så var det et høydepunkt for meg når Emilie Enger Mehl, som justisminister, var og besøkte Vardø for noen uker siden. Så visste jeg at hun jobbet med å kunne legge 4-5 nye statlige arbeidsplasser nettopp dit. For 4-5 statlige arbeidsplasser i et sted som Vardø, det betyr masse. Og det så gøy å vite at når jeg skal på besøk til Vardø til høsten, så det gratis barnehage der. Så det lettere for de familiene som tør å flytte dit, fordi de skal begynne de nye arbeidsplassene. Jo, her det også billigere barnehage. Og så vet de at det også på grunn av grep vi har gjort i skattepolitikken, så får de litt lavere skatt. Fordi vi ønsker å stimulere til at folk skal flytte nettopp dit. Og hvis du nå i tillegg skal få besøk, så blir det mye billigere å få besøke dem fra 1. april 2014. Nei, 2024. 2024. For da går... For da halverer vi ikke strømprisene, men halverer vi flyprisene. Og det på en måte politikk i praksis, for summen av grep kan da gjøre at man i stedet for at man hvert år skal si at det blir litt færre folk, så kan det bli litt flere folk. Og så kan vi gå fort litt lenger sør, til nordlyshovedstaden, vår arktiske hovedstad Tromsø. En fantastisk by. Der ser man virkelig hvor viktig politikk er. Forklart den beslutningen som tidligere statsminister Per Borten tok, om at universitetet skulle ha et eget universitet i Nord-Norge, og at det skulle ligge i Tromsø. Det hadde vært helt definerende for både den byen og for vår nordlige landsdel. For vi trenger i tillegg til de små, unike stedene, så trenger vi den type mellomstore, store byer, med sitt mangfold av arbeidsplasser og sin kunnskap. Derfor var det så gøy da, når Ola Borten ble statsråd i forfjor, så var noe av det første han gjorde, det var å få på plass flere medisinstudentplasser på universitetet i Tromsø. Først bestefar, så barnebarn, Tromsø skal bygges. Og jeg som finansminister, det var ikke noe sånn naturlov i Finansdepartementet at de mente at det var kjempeøkonomisk og det smarteste av alt at vi skulle bygge et nytt kapitalmiljø i den byen. Nå gjør vi det. Og når man jobber med det, så ser du at det bra. Her det masse flinke folk, og det skaper nye ringvirkninger. Derfor så kommer vi til å lage en ny, stor statlig kapitalforvaltningsenhet i Tromsø, som kommer i løpet av de neste 2 årene. Og det betyr noe for det utviklet av den delen av landet. Så skal jeg fly lenger. Jeg skal fly fort da. Forbi mange vakre steder. Beklager det. Og så skal jeg lande i Helgeland. Yay! For Helgeland veldig vakkert. Og så jeg da så heldig at jeg har vært der mange ganger, og til og med fått opplevd tropenatt i Helgeland. Det fint altså. Når sola aldri går ned, og det over 20 grader døgnet rundt. Det helt fantastisk.
Jeg var der i fjor sommer, og vi skulle ut på en liten øy. Der var det bergverksindustri og masse aktivitet og masse verdiskapning. Og så skulle vi derfra ned på kaja. Og så var det full fest på kaja, for det var første dagen med gratis ferie. Og det var gøy. Og så gikk vi ombord da på den ferja. Og så var inne med en annen liten øy, og der sto det folk med trompet og spilte, for de var så fornøyd med at de gjorde dette grepet. Og det synes jeg også var ganske gøy. Men så kommer da høydepunktet, når vi da drar i land da, på Nesten, så står det da en hel høy med folk med bunad. Den dagen, den ene dagen i året, det over 20 grader på hele land. Og svetter og jubler, fordi at det har også fått gjennomslag for å få ny lærerutdanning på sitt sted. Og da tenker jeg sånn, jeg gir så blaffen i det her lederartiklene i Aftenposten, som skriver, det er så håpløst, det er så gammeldags, det hører fortiden til at man også skal ha lærerutdanning i Nordland. Eller på Helgeland. I det området av Norge, der det er færrest, det har vært lavest dekning av lærere, det har skapt nesten en sånn forargelse at Ola har brukt sin makt for å skape en lærerutdanning der. Det kalles reversering. Jeg mener jo det er et framskritt at nå utdannes det flere til å bli lærere på Helgeland. Det er ikke til... Jeg skal tvinge meg til å fly videre. Jeg hadde lyst på å si mer, men jeg skal tvinge meg videre. Jeg skal fly over vakre Trøndelag, Møroms, Dahl, Sognefjord, Rand, Hordaland. Og skal da lande i... ved Jern. Eller i, jeg lander jo for så vidt på Jern da. Og så flyer jeg, kjører jeg innom mot Stavanger. Og der møtte jeg en helt utrolig tøff type. For et par år i fjor. Og han het Rocky. Eller kallet navnet hans var Rocky. Og det var da en eldre kar, pensjonist. Så heldig er han å få lov til å møte han. Så skjønte jeg hvorfor kallet han hans var Rocky, for han var litt den typen. Og han har vært borreriggmedarbeider på Ocean Viking. På den borreriggen som fant den første norske olja. Og så var det han og en tidligere kollega som satt der, så sa de, her er... borremanualen, ikke manualen, men borreloggen. Og så gikk jeg inn en dag for dag. Ingenting. Men se her, Trygve. Hva er det som står her? Oil. Jeg husker det så godt, for jeg hadde noen amerikanere rundt meg. Og den sa, it's oil, it's oil, it's oil everywhere. Og på det sekundet, så endret Norge seg. Og i det, når jeg fikk møte sånn som han, når han fortalte om hvilken arbeidsforhold de hadde, som var så kummelige og så enkle, så ble jeg fylt av takknemlighet. For den jobben de gjorde, har gjort at vi har den rikdommen som vi har i dag. Så jeg vil gjerne ha meg landsmøte på en applaus, og der vi sier tusen takk til alle de som har skart og skapt det eventyret, og den rikdommen for oss som fellesskap. Men så er jo da, kontrasten er veldig store da. For da skulle jeg til det blie Sørland. Hei! Og så skulle jeg da til Lindesnes. Så var jeg litt sliten egentlig, det hadde vært så utrolig aktiv program, og det hadde vært så mye styr. Og så skulle vi da på en sånn lunsj på frivillighetssentralen der. Så tenkte jeg, når jeg var på vei inn, så mobiliserte jeg litt ekstra. Nå må jeg være litt interessert. Og så treffer jeg da tidligere kirketjener Melvin. Veldig annerledes type enn Rocky. Men begge to helt strålende typer. Og fra han hadde litt lite energi, så var det bare fylt energi på et blunk. For han var det her med entusiasmen han kunne vise fra den der gutten. Se! Han skrur skykler. Han kommer hver dag. Han har lyst til å skru hver dag, men han var litt på skolen også. Og hvordan han fortalte hvordan han tok mot ukrainske flyktninger og den enorme dugnadsinnsatsen han og den frivillighetssentralen gjorde. Eller når han fortalte, dette her var jo da litt så forsiktig sørlending,
er ikke alle sørlinger som er forsiktige, men han var det. Og så fortalte han at det var en enke som hadde blitt enke. Jeg skal ikke farodiere sørledning, for det går ikke bra. Så han ringte og sa, kan du hjelpe meg? Han sa, veldig sagt, ja, jeg kan vel kanskje det. For jeg trenger nytt undertøy. Så han hadde også da dreist, han var undertøy for de enkene i Lindesnes-regionen. Men poenget mitt at vi som parti, vi snakker noen ganger, så kan man, når det så mye tung tid som det nå, så kan man glemme noe av det aller viktigste, det nettopp den frivilligheten. Vi må bare prioritere frivillighet, både når det regjering, eller det i statsbudsjettet, eller om det dere lokalt. For sånne folk som Melvin, det sånne folk som limer Norge sammen. Det en fantastisk gjeng. Så flyr vi mot det vakreste Norge, snart Hedmark, altså. Neida, det fint der. Men jeg lander innom en liten tur. Dette det jeg har vært i tvil om. Jeg lander en liten tur innom Oslo. Fordi at der hadde jeg en veldig god opplevelse på Mortensrud. Mortensrud en bydel av Oslo som har opplevd mye hverdagskriminalitet, og gjengkriminalitet, og vold, og rus. Og når vi skulle da opprette nye polititjenestesteder, så var Mortensrud et av de stedene vi mener, jo, her trenger vi mer politi, for man trenger mer lokal trygghet. Det har delvis blitt latterliggjort i norsk media. At det reversering, det noe gammeldags, det noe tåpelige greier. Men da bare til de kommentatorene, bli med en tur til Mortensrud. Og så går du og hilser på folka på Mortensrud senter, og så går du og hilser på folka rundt Mortensrud senter. Og så spør du, synes de jo det gammeldags? Nei, vil jeg si. For da jeg møtte den, så var det full av begeistering, for endelig det noen som gir oss trygghet. Så vi må bare større å stå i de kampene når det her umyndiggjøring av vår politipolitikk kommer. For det handler om folks trygghet, enten det i Mortensrud, eller Engerdalen, eller Hamar. Vi skal ha trygghet i alle deler av landet. Og jeg stolt at vi får det til. Og da skal jeg skal lande nå lover, siste. Og det Trysil. Trysil da i Hedmark. Med mye skog. Veldig, veldig sindig folkeferd. Men forrige regjering klarte å få dem til å ta seg en tur til Oslo i januar hvert år. Og det handlet om at de ikke ble sett i rovdyrpolitikken. At den følte seg umyndiggjort, oversett, overprøvd og overkjørt. Da blir man selv som trysling, så blir man irritert da. Da i Trysil-måten er irritert på, dette var for gærlig. Da det aldri Trysil. Så det men det var ganske stor frustrasjon for den forrige regjeringen sin rovdyrpolitikk med Vidar Helgesen og Ola Elvestuen. Så skal det bli endring. Senterpartiet og Arbeiderpartiet kommer i regjering, og hva det vi setter inn som miljøvernminister? Vi setter inn Vestkantgutten framfor noen. Espen Barth Eide. Og jeg tror noen til Trysil ble litt sånn, i all verda. Hva den Trygve har tenkt på nå, da? Den Espen som liksom skal fikse dette her? Og det som jeg har lyst på, men derfor jeg har lyst til å fortelle denne historien, det det jeg hørte i fjor. For da hadde Espen, etter at vi hadde endret rådepolitikken, og sagt ja, og hørt på det lokale. Og det ble ikke noen demonstrasjoner. Det ble heller forsiktig jakt i stedet for. Nettopp som vi hadde sagt i valgkampen. Så skulle Espen med kona opp til Trysil og stå på ski. Og dette fanget ordføreren i Trysil opp. Jeg tror det første gang i historien at en miljøvernminister som kommer til Trysil får blomst og tusen takk. Og det skulle en vestkantkutt til, så tusen takk, Espen. Og da, noen ganger så blir det spurt, det noe forskjell hvem som styrer? Har det noe å bety hvem som styrer? Og svaret på det ja. Det har noe å si om du har en regjering som lytter på folk i rådepolitikken, eller en som overkjører, sånn som Espen gjorde. Det har noe å si om du har en regjering som legger ned polititjenestesteder, eller en som oppretter polititjenestesteder. Det har noe å si om du har en regjering som sier at det å pendle, det klimafiendtlig, eller har en regjering som styrker pendlerfradraget.
Det har noe å si om du har en jordbruks- og matminister som sier vi må satse på norsk matproduksjon, eller om du har ei som sa at det var et makkverk hele norsk landbrukspolitikk, altså Sylvi Listhaug. Det har en stor betydning hvem som styrer politikken. Det har noe å si om vi tenker at vi skal kutte i rettighetene til de arbeidsledige, eller om vi skal styrke de arbeidslediges posisjon. Det har noe å si om vi har en kommunalminister som mener at vi skal ikke tvangssammenslå kommuner og fylke. Vi skal lytte til de som bor lokalt. Det har noe å si om vi har en regjering som tror på stordrift og sentralisering, eller om vi har en regjering som tror på nærhet. Og kjære landsmøte, det har enormt mye å si om det har en regjering som tror på deler av Norge, eller om vi har en regjering som tror på hele Norge. Nå har vi en regjering som tror på hele Norge. Gode landsmøte, jeg begynte denne talen med å fortelle litt om min egen sårbarhet, og hvor avhengig jeg var av fellesskapet når ting var litt trått. Takket være fellesskapet så har jeg, har jeg ingen utfordringer med den sykdommen nå. Det er jeg veldig takknemlig for. Og vi i Senterpartiet, vi tror på fellesskapet. Fellesskapet i nasjonalstaten. At nasjonalstaten er den svake svern. Og vi tror på et Norge med små forskjeller, men like muligheter, uansett om du kommer fra et fattig hjem eller et rikt hjem. Uansett om du er praktiker eller teoretiker. Uansett om du kommer fra en by eller bygd. Vi tror på et Norge der vi løfter hverandre. For det er det som er Norge. Og det er det Norge vi er så utrolig glad i. Tusen takk. Takk.